Og jævlig velkommen tilbake til en helt ny video. Jeg vet det lenge siden, men jeg har hatt AIDS i ankel. Men jeg kommer sterkt tilbake nå. Husk å sjekke meg på Instagram, den er der. Så det er bare til å gå av gårde. Vi har fått vite at her bor en crazy mann. Så vi skal sjekke da om han er crazy. Følg etter. Vi stikker bakom. At han akkurat er så hissig på huset i hvert fall, men vi får se hvordan han er i virkeligheten her. Hei. Hei, hei. Stemmer det at du er ganske så hissig? Hissig? Flaske? Nei, jeg skal ikke sende noen flasker. Er du hissig? Noen flasker? Jeg gir til fotball. Fotballklubb. Er du hissig? Hissig. Sur? Jeg er sur? Ja, det virker litt sånn. Hør på meg selv. Hva du gjør her? Jeg vil bare vite hvem du er. Hør, hva du gjør her? Jeg vil vite hvem du er, sa jeg. Ja, du vil vite hvem du er, hæ? Hvem du er? Ja. Litt en revhold? Stor revhold, kanskje? Du er bare sur. Jeg er sur! Revhold, kom, ned! Jeg sier på deg! Hei! Ja! Han var dritsur. Men det er alltid gøy når folk er sur, så vi gjør det en gang til. Ok, pass på! Han kommer til å spurte etter oss. Hei, Bette. Hva du gjør her? Det er du som er så sur! Hør på meg, sur. Hør på meg. En gang til. Jeg sier på deg. Jeg sier på deg. Løp, løp! Kanskje jeg har hjertefokk, jeg vet ikke. Ja, da. Hjelpe. Kamerat, hva på meg? Hjelpe. Ja da, du har hjerteinfarkt. Ja, jeg tenker. Sier han faker nå. Sykehus. Faen, ja. Jeg tror vi har drept en mann, Lars. Sånn helt seriøst. Han prøvde akkurat å drepe, så jeg har ikke lyst til å redde han heller. Nei. Faen. Ring ambulansen da. Jeg må ikke til telefonen. Lars, ring ham. Ring ambulansen da, Lars! Kamerat. Sykehus. Sykehus. Halla. Han ringer deg, ja. Hjelp, ja. Ja. Kom, Lili. Ok. Du er ikke rævlig. Du er god vei. Kamerat, ok? Kom, Lili. Ja. Kamerat. Sikke bil. Ring, eh? Ja, jeg har ikke telefon. Ja, det er the fuck. Yeah, the fuck. Ja, jeg vet hva det betyr.
Ziekenhuis, kamerad. Ja. Du, kan je ringen? Kan je ringen? Ja. 113. Ja. Vi har ikke med telefon. Vi har gjort noe veldig dumt nå. Vi trodde jo dette var bare kødd, men vi har fått hjelp av en annen her, som ringte ambulansen, men så de er på vei. Så det er ikke mer vi kan gjøre nå enn å bare løpe. Så det var den videoen. Vi snakkes. Abonner og takk. Lars, vi er bare stikker.